Her er man. Hei, Liane. Du, hva får du hvis du har et rådhus? En brygge. 1400 barn. Walt. Samuel. Carola. Utekonsert på Rådhusplassen. Velkommen til dag 2 på Soul Children Festivalen 2011. Det er lørdag, og vi er nettopp ferdig med Get Up Service og Praise and Worship. Nå er det klart for Mask Worms. Sammen får et fint fellesskap og ærlig med hverandre og heier hverandre frem. Om man på en måte driter der å være sjalu og jantelån og disse tulletingene. Hei hverandre frem, og hvis vi sammen som en bevegelse i Norge og i utlandet heier hverandre frem, så tror jeg vi kan forandre verden. Dere er den nye generasjonen. Det dere som skal ta verden videre. Så dere skal forandre verden. Festivalen. Og nå skal vi ta en liten sjekk for å sjekke hvordan folk har det. What do you think about Oslo? I love Oslo. Like, I love this shopping mall that we just went to. I got a bag if you guys want to see it. What have been the best thing on the festival to now? Your guys' songs. I love your songs. Like, it's so upbeat and it just gets my heart jumping. I love them. I have to say that we love your songs too. That's fantastic. Thank you. Hva det som har vært aller morsomst hittil festivalen? Det å opptre og synge og det gøy å møte andre nye folk. Det veldig gøy. Det det som veldig morsomt. Hva som kommer til å skje her på Rådhusplassen etterpå? Vi skal ha konsert her på Rådhustrappa om cirka en halvtime sti, og da skal vi synge noen sanger. Vet dere hvilke artister som skal opptre? Carola blant annet. Hvilke kor dere fra? Drammen! Hva har vært det beste på festivalen så langt? Alt. Stemningen kanskje? Det er jo bra stemning. Det er alt. Alt er bra. Ja, vi går for alt. Alt er bra! Hvordan har du det her på festivalen? Det er veldig, veldig gøy. Hva det beste som har skjedd hittil? Nei, det at jeg kan være med venner og synge og danse. Hva du gleder deg til senere i festivalen? Ja. Jeg vet ikke helt hvordan det skal bli. Det første år i år. Hvilke kor det med i? Øvre barokken. Hva favorittsangen din? Sånn Soul Children-sanger. Det Let Low Flow. Let Low Flow. Let Low Flow. Let Low Flow. I wanna tell you about the reason why. I wanna show you there's a reason I. We wanna tell the whole world about love from above. It is all that you need to know. Who's got spinning like a merry-go-round? And who met you in a wonder that you were down? Well, we had it all before, so if you open up the door, it's our world that we love to share. So open your heart, let the love flow. We gotta let you know, let it show. Da har alle barna kommet ned til Rådhusplassen. Og vi har klart å stille opp i det store maskeret. Og dette første året vi her på Rådhusplassen. Dette blir bra.
Okay, what's the keyword? Okay! Put your hands together. Jeg kjenner at jeg trenger at dere gir en stor applaus til en av de artistene som vi så heldige å få ha med oss på festivalen. Carola sammen med Mads Quaid!